Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Søndagsmods. Yes, som du ser, så pilseren han har forvirret seg bort til setorverden i dag. En kost der med det, Nils. Ja, jeg måtte jo innom setoren tur med da, for en gang skyld. Ja, nå er det jo en ganske fornuftig setormod man har funnet, vil da e-tøra på å si da. Nå vet jeg ikke hvor folk vil mene, men dette her, det er en Forterra. Nummereringen på den er vel 11741. Veldig ordentlig traktor. Setor i dagens utgaver har jo faktisk vært det bra. Setor er jo egentlig en merketraktor vært det. For han har fått deler ifra på det med, ja, jeg tror den jondir med innom jeg har laget litt setordeler. Så hvis en tek traktoren i helhet og ser på den utantil, så er den veldig bra tillaget slik sett. Teksturen på den og alt er egentlig veldig bra. Han har alt du vil ha. Han har low hitch, high hitch, PTO, en haug med uttak, og så har han feste for hydraulisk støppstak. Så nå i dag da, så har vi sett på litt diverse på traktoråten. Nils han har sett på lødd på sin, pluss at den har lødd i bakhjula, så den er veldig baktung i dag. Oh yeah. Jeg bare for litt bildelig utseende, så setter jeg på meg en plog. Med begge har lasteapparat, Nils har skuffe, og jeg har greip. Selvsagt så er det isekontroll på den, men det er et lite minus. Isekontrollen fungerer ikke utantil. Men når du kommer opp i traktoren, så har du isekontroll på alt. Du har på ratt, du har på dører, og du har på sideruter, bakruter, og selvsagt takluke. Så det er egentlig veldig ryddig og fin oppi. Jeg synes det, han har tatt seg god tid til å lage den, han som har laget den av traktoren. Så jeg er da veldig fornøyd. Hvor liker du en gutt, Nils? Det gjør jeg. Har du noe mening om den? Nei, ikke sånn egentlig at det er en veldig ordentlig traktor, og ja, han fungerer til vårt bruk. Ja, jeg synes da at han er faktisk veldig ordentlig. Men det er en ting jeg la veldig merke til nå, at han går utrolig stille. Det gjorde han. Og som dere kan se, nå kjører vi jo på More Realistic. Og da dekkkomprimeringen når du har bakpå er tydeligvis helt ekstrem. Så nå skal jeg bare ta til plogen. Jeg gidder ikke ha meg med den ned, tilfelle jeg klarer å bomme på den smøregrava, for det blir bare tull. Du skrata, du. Før vi kjører nedover da, så kan vi jo ta en liten vanlig standardomgang med lys. Der har vi hovedlys. Den fungerer som skal. Arbeidslys bakover. Det fungerer selvsagt som det skal. Forholdsvis gøtt lys. Og arbeidslys fram. Blinklys, venstre fram, fungerer, og venstre bak. Bremslys, fungerer begge sider. Høyre bak, og høyre foran. Så det der var jo helt innenfor. Og som dere kan se, så har Nilsen, han har fått sett på varselblinken sin, så vi vet at den med fungerer. Nå skal han prøve å velte traktoren sin, han vet du. Har du sett på tulling? Jeg har ikke testet han ut hvordan han er til å dra enda da. Så der har jeg faktisk ikke noe å komme med. Jeg bare vet slik generelt sett at han er veldig lett kjørt og fin å bruke, som dere kan se nå når vi kjører her. Og oppimot den More Realistic så fungerte den faktisk veldig bra. Og etter det jeg har sett, når jeg har sett litt slik innåt traktoren, så ser det ut til å være ganske bra med detaljer alle stand på den egentlig. Men jeg savner at den kunne for eksempel løfnet panseret da. Det kunne vært en del jeg hadde lagt i. Men hvor mener du frem i der? Ja, det skulle vært mer dårlig. Slik ellers og innvendig så er den veldig, i tak og slik, så er den veldig enkel. Det er ikke radio på den, ingenting.
Så her inne er det aller høyeste tystnad når den er ute og kjører. Men det skulle visst komme en oppdatering til på den, da, etter det jeg så. Så sto det da at en ny en kommer i framtiden. Så det er sikkert litt småtteri han vil jobbe på, han som har laga modden. Kjør litt lenger fram, er du snill, Nils. Ja, jeg driver på. Flate! Der holdt du på å kjøre ned i. Skal vi se, da er det fram med den gode gamle lommelykta. Fronthydraulikken. Sjølsagt er den bra. Godt animert inn i ramma på traktoren. PTO foran er i orden med. Veldig bra forstilling på den. Denne var faktisk veldig detaljert. Helt ned til smørenippelatten, faktisk. Hjul og akslinger. Det sentrerer fint i senter til felgen. Motor animert fint inn i ramma. Så ligger det en beskyttelse over akslinger og styr og steller. Det var jo egentlig en fin touch. Dieselfilter er det da animert inn. Dieseltank, batterikasse. Bakhjulene med animerer fint ut. Bakenden på traktoren med er veldig bra. Trekkstengeten er godt animert inn i skinka på traktoren, og samtidig er resten faktisk veldig godt tillaga her. Jeg er overraska. Veldig bra. Endelig så begynner vi å få noen ordentlige Seator-mods med, for at jeg er veldig glad i Seator, egentlig. Men jeg syns det har vært lite slik, ja, lett å si det, bra mods ute og går, da, av akkurat Seator. Nå må Nilsen gi på, for nå holdt jeg på å kjøre på han. Få ham opp i skogen og prøve den der normale testen. Ha-ha-ha. Ne-ne-ne-ne-ne. Ja, jeg kom før det lell. Du juksa. Nei! Alt er løv i et race, er det ikke det jeg sier? Nei, det er ikke det. Jo, jo, jo. Nei, nei, nei. Jukse på alle piper, du. Nei. Jo. Ah, nei da. Det var bare du som var for treg på avtrekkeren. Fesa Lars. Nei, altså, jeg tar vi den. Hihi. Du prøver å velte meg med lasteapparatet ditt, du. Ja. Nå er du dum, for du har mett og lødd bakpå. Jeg har ingenting, så min gikk mye fortere. Stemmer, det. Har du i hvert fall litt sotsky, ser du? Ja. Skal vi se her, da. Da er vi oppi her. Nå er det vel ikke fjerna noe når det gjelder stubben vår nå, da. Det eneste som er at han der klovn-Frans der prøvde å parkere inni hytta mi. Du sitter og gliser, du. Ja, jeg må glise litt. Den derre Morealisticen, den driver med et eller annet lurt noe når den skal prøve å komme på den stubben. Ja. Men så. Jeg kappa ikke egentlig den der kortere sist. Jo. Prøv å få over bakhjulet, da. Nei. Her er det ikke-pendling. Nope. Det eneste han ser, er at bakhjulet klemte seg så vidt det var nesten oppunder skjermen. Eller så var det faktisk null niks nada. Skal vi rygge på framhjulet til Nils? Ja, nei, jeg får jo slutte å tulle. Men jeg så på det at han setter seg fort fast med den. Slik som du klarte der, tror jeg. Nei, det gikk. Jeg så bare, det er så vidt det er slik der pendling som lyt vare her, for at det skal se ekte ut når du kjører og pløyer og slik. Han er sterk, da. Det skal han ha. Nå skal vi teste ut framkommeligheten på han, hvor mye han klarer med og ut av firehjulstrekk og savi-vissa-va. Ops. Se her, ja. Flate at den ikke ble stående slik. Skal vi se. Nå er det da ute av firehjulstrekk og ute av sperre. Wow. Ja, Seator er god til å komme seg fram. Der er firehjulstrekk. Det er nesten så den kommer seg fram. Skal vi se. Legge sperre bak først, og så foran. Der. Da var det nesten som jeg klarte å komme seg seilt opp. Det eneste at han butter på midten av traktoren.
Men vi skal komme helt opp, det er ingen problem. Det var du som hadde lødd på, Nils. Du skulle bare rygge, du vet du. Det er for mye kant her jeg kjører, så jeg rett og slett opps. Henger meg fast midt på traktoren. Kjenner du opp, eller? Nope, jeg henger. Kunne rygge opp, da. Ja! Jogge var nummeret før du velta der, da. Skal vi se om du klarer å rygge opp der det var litt bratt der. Ja. Det klarte du nesten. Ikke rive opp traktoren min. Jo, skal jeg rive til takluka di. Nei, men i alle land. Du, skal jeg prøve noe kult her. Nei, jeg fikk ikke tak på takluka di. Sånn, nå kom det opp. Hvor kult hadde det ikke vært om jeg kunne løfte opp og filleriste traktoren din etter takluka di. Ja. Åh, takk. Det var bra. Fordi at hvis ikke du hadde stått der, så hadde jeg jagget med i velta. Ja, men da skulle jeg bare glise på det. Du skulle det, ja. Ja. Rødde! Rødde mitt! Jeg tenkte jeg skulle prøve å ha det i grabben. Nå skal han kjøre med full lødd foran. Skal jeg være lødd litt bak? Ja, da nytter jeg ikke å dytte meg sånn, da. Eller polsk setores flate! I'm coming to get you. Du krasjer snart du nå, vet du. Kom hit. Oh, hell no. Flate. Yes! Nei! Åh, nesten så det gikk. Nei, flate. Det der var dårlig odds, gitt. Men var vel ikke dette vi skulle drive med på en søndagsmod, hvis ikke husk det helt feil? Nei, det var ikke det, da. Men litt tull fjas og fanter i mann for løte å gjøre slik dan og vann. Så der, fikk ikke han egentlig for så vidt en veldig bra mod, fordi ikke han som er litt Sator-fan. Nå ser de ikke han den traktoren som han Nils kjører, ble faktisk ganske tøff nå. Fikk en lasteapparat og skuffa og sveiludde og plogen, så ble dette der veldig bra, da. Så for oss begge så er dette en ganske god tommel opp. Jeg vil nok tro at kanskje denne dukker opp i noen fremtidige serier, med tanke på hvor bra han egentlig er sett opp. Skal vi se her. Ja. Vi har brukt opp tida, så da tror vi da at Nils skal få lov til å takke for i dag. Ha en fortsatt fin dag, folkens. Yes. Nei, men da er vi tilbake satt på normalen i Mørgo. Tilbake satt på det med overlevelsesrollespill og vanlig serie. Det vil skje mye, i hvert fall på det overlevelsesrollespillet. På Old Slovenian Farm, så følg med. Mykje moro i vente. Så det, nei men da, fram til neste gang, sier takk for i dag, og så sjåast med da. Ha det bra!